Halleluja. Bare jeg skal lese fra Johannes åpenbaring, andre kapittel og tredje kapittel. Skriv til engelen for menigheten i Efesus. Dette sier han som holder de sju stjerner i sin høyre hånd, han som går midt imellom de sju lysestaker av gull. Jeg vet om dine gjerninger og ditt arbeid og din utholdenhet, og at du ikke kan tåle de onde. Du har prøvd dem som kaller seg selv apostler, og ikke er det, og du har funnet at de er løgnere. Du har tålmodighet, du har hatt mye å bære for mitt navns skyld, og du har ikke gått trett. Men jeg har imot deg at du har forlatt din første kjærlighet. Kom derfor i hu hva du har falt fra. Omvend deg og gjør de første gjerninger. Men hvis ikke, så kommer jeg brått over deg, og jeg vil flytte din lysestake bort fra ditt sted, hvis du ikke omvender deg. Men du har dette. Du hater nikolaitenes gjerninger, som jeg òg hater. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Den som seirer, ham vil jeg gi å ete av livets tre, som er i Guds paradis. Og skriv til engelen for menigheten i Smyrna. Dette sier den første og den siste, han som var død og er blitt levende. Jeg vet om din trengsel og din fattigdom, men du er rik. Om spotten fra dem som sier de er jøder, men ikke er det, men er Satans synagoge. Frykt ikke for det du skal lide. Se, djevelen skal kaste noen av dere i fengsel, for at dere skal bli satt på prøve. Og dere skal ha trengsel i 10 dager. Vær tro inntil døden, så vil jeg gi deg livets krone. Den som har øre, han høre hva ånden sier til menighetene. Den som seirer, skal slett ikke rammes av den annen død. Og skriv til engelen for menigheten i Pergamum. Dette sier han som har det tveegde, skarpe sverd. Jeg vet hvor du bor, der hvor Satan har sin trone. Og du holder fast ved mitt navn. Du fornekter ikke min tro, heller ikke de dager da Antipas var mitt trofaste vitne, han som ble slått i hjel hos dere, der hvor Satan bor. Men jeg har noen få ting imot deg. Du har noen der som holder fast ved Biliams lære, han som lærte Balak å legge anstøt for Israels barn, å ete avgudsoffer og drive hor. Slik har også du noen som på samme måte eller samme vis holder fast ved nikolaitenes lære. Omvend deg, ellers kommer jeg snart over deg og vil kjempe mot dem med min munns sverd. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Den som seirer, ham vil jeg gi av den skjulte manna. Og jeg vil gi ham en hvit sten, og på stenen er det et nytt navn skrevet, som ingen kjenner uten den som får det. Og skriv til engelen for menigheten i Thyatira. Dette sier Guds sønn,
Han som har øyne som ildslue og føtter som skinnende kobber. Jeg vet om dine gjerninger og din kjærlighet og din tjeneste, din tro og tålmodighet og dine siste gjerninger, som er flere enn de første. Men jeg har imot deg at du tåler kvinnen Jezabel, hun som sier at hun er en profetinne, og som lærer å forføre mine tjenere til å drive hor og ete avgudsoffer. Jeg ga henne tid til å omvende seg, men hun ville ikke omvende seg fra sitt horeliv. Se, jeg kaster henne på sykeseng, og de som driver hor med henne skal komme i stor trengsel hvis de ikke omvender seg fra hennes gjerninger. Hennes barn vil jeg rykke bort ved død, og alle menighetene skal kjenne at jeg er den som gransker nyrer og hjerter, og jeg vil gi hver av dere etter hans gjerninger. Og dere andre i Thyatira, alle de som ikke har denne lære og ikke kjenner Satans dybder, som de sier, til dere sier jeg det, sier jeg. Jeg legger ikke noen annen byrde på dere. Hold bare fast på det dere har inntil jeg kommer. Den som seirer og som tar vare på mine gjerninger inntil enden, ham vil jeg gi makt over folkeslagene. Han skal styre dem med jernstav og knuse dem som leirkar, slik som også jeg har fått av min far. Og jeg vil gi ham morgenstjernen. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Og skriv til engelen for menigheten i Sardes. Dette sier han som har de sju Guds ånder og de sju stjerner. Jeg vet om dine gjerninger, at du har navn av at du lever, men du er død. Våkn opp og styrk det andre som var i ferd med å dø. For jeg har ikke funnet dine gjerninger fullkomne for min Gud. Kom derfor i hu hvordan du har mottatt og hørt. Hold fast på det og omvend deg. Dersom du ikke våker, skal jeg komme som en tyv, og du skal slett ikke vite hvilken time jeg kommer over deg. Men du har noen få navn i Sardes som ikke har sølt i klærne sine. De skal gå med meg i hvite klær, for de er verdige til det. Den som seirer skal på samme vis bli kledd i hvite klær. Jeg skal så visst ikke utslette hans navn av livets bok, og jeg vil kjennes ved hans navn for min far og for hans engler. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Og skriv til engelen for menigheten i Philadelphia. Dette sier den hellige, den sannferdige, han som har Davids nøkkel, han som lukker opp og ingen lukker igjen, og som lukker igjen og ingen lukker opp. Jeg vet om dine gjerninger. Se, jeg har satt foran deg en åpnet dør, og ingen kan lukke den igjen. For du har liten styrke, og du har holdt fast på mitt ord og ikke fornektet mitt navn. Se, jeg lar noen av Satans synagoge komme, de som kaller seg selv jøder og ikke er det, men lyver. Jeg vil gjøre det så at de skal komme og falle ned for dine føtter, og de skal forstå at jeg har elsket deg, fordi du har tatt vare på mitt ord om tålmodighet. Vil jeg fri deg ut fra den
prøvelsens time som skal komme over hele verden for å prøve dem som bor på jorden. Se, jeg kommer snart. Hold fast på det du har for at ingen skal ta din krone. Den som seirer, han vil jeg gjøre til en støtte i min Guds tempel. Han skal aldri mer gå ut derfra. Og jeg vil skrive på ham min Guds navn og navnet på min Guds stad, det nye Jerusalem, som kommer ned fra himmelen fra min Gud, og mitt eget navn, det nye. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Og skriv til engelen for menigheten i Laodikea. Dette sier han som er amen, det er trofast og sannverdige vitne, opphavet til Guds skapverk. Jeg vet om dine gjerninger, at du hverken er kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm. Men fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. Fordi du sier jeg er rik, jeg har overflod og har ingen nød, og du vet ikke at du er ussel og ynkelig og fattig og blind og naken, så råder jeg deg at du kjøper av meg gull, lutret til ild, for at du kan bli rik, og hvite klær, for at du kan være ikledd dem, og din nakenhets skam ikke skal bli stilt til skue, og øyensalve til å salve dine øyne med, for at du kan se. Alle dem jeg elsker, dem refser og tukter jeg. Derfor ta det alvorlig og omvend deg. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde nadvær med ham, og han med meg. Den som seirer, ham vil jeg gi og sitte med meg på min trone, like som jeg òg har seiret og har satt meg med min far på hans trone. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Og så vil jeg lese fra 2. Korinterbrev, 12. kapittel. Fra vers 1. Jeg må altså rose meg, enda det ikke er til gang, men jeg kommer nå til syner og åpenbaringer fra Herren. Jeg kjenner et menneske, Kristus. Om han var i legeme, vet jeg ikke, eller utenfor legeme, vet jeg ikke. Gud vet det. En som for 14 år siden ble rykket like inn i den tredje himmel. Jeg kjenner dette mennesket. Om han var i legeme eller utenfor legeme, vet jeg ikke. Gud vet det. Han ble rykket inn i paradis og hørte usigelige ord som det ikke er tillatt for et menneske å tale. Denne mannen vil jeg rose meg av, men meg selv vil jeg ikke rose meg av uten av min svakhet. For om jeg likevel skulle rose meg, ville jeg ikke bli en dåre. Men det jeg sa ville være sant. Men jeg lar det være for at ingen skal ha høyere tanker om meg enn det han får se ved meg og høre meg. Og for at jeg ikke skal opphøye meg av de overmåte store åpenbaringer, har jeg fått en torn i kjødet, en Satans engel som skal slå meg, for at jeg ikke skal opphøye meg. Om denne ba jeg Herren tre ganger at den måtte vike fra meg.
Men han sa til meg, min nåde nok for deg, for min kraft blir fullendt i svakhet. Derfor vil jeg helst rose meg av min svakhet, for at Kristi kraft kan bo i meg. Derfor er jeg vel tilfreds i svakhet, under mishandling, i nød, i forfølgelser og trengsler for Kristi skyld. For når jeg er svak, da er jeg sterk. Amen. Halleluja. Priset være Herren. Halleluja. Alle menighetene hadde ting å kjempe med, forskjellige angrep, forskjellige ting som Herren ville si til dem. Og det gjelder jo hver og en av oss som kristne også. Vi har sterke sider, vi har svake sider. Og Herren, han sier til den, han sier til Tove visse ting. Det her er bra, det her kan bli bedre. Sier til Elisabeth, det her er veldig bra, men her er det bedre. Han sier til Bjørn, det her er bra, men det er ting som ikke er helt bra der også. Halleluja. Så sier Gud også til Paulus, på grunn av disse høye åpenbaringer du har fått, så er det en Satans engel som slår deg for at du ikke skal opphøye deg. Halleluja. Priset være Herren. Lovet være Herren. Halleluja. Takk, Jesus. La den hellige ånd tale og virke. Led oss, kjære Gud, i Jesu Kristi navn. Og la åpenbaringens ånd hvile over oss, så du kan tale fra den hellige ånd i Jesu Kristi navn. Halleluja. Priset være Herren. La oss be litt i tunger. Shivrete vreke daba sando kura sando kura labanda. Shibaraba kondere sivrekenda. Sivrekenda bakura sabra sivreche vrakata brakana. Be litt mer i tunger alle sammen. Haya bra sabra habra bas sivrekenda bashukurun tukuryachanda. Sivrekenda bahanduru kundere bekanda brekenda. Sivrekenda barabakondo. Den som har øre, han hører hva ånden sier. Halleluja. Gud, han taler hver dag. Og Gud har alltid noe godt å si til deg hver dag. Han gleder seg hver dag til å fortelle deg gode ting. Han vil gjerne glede deg hver dag, tale til deg hver dag. Han vil veilede deg, informere deg, si det du trenger å høre. Den som har øre, han hører hva ånden sier. Hva sier Gud til meg i dag? Det er mange røster, mange tanker som kommer opp i mitt eget sinn. Men hvis jeg hører på Herren, så får jeg gode tanker. Du var inne på det, ikke sant, Ann-Kristin? Positive tanker.
Så den som har øre og hører hva ånden sier, han får gjerne leve i de tankene og ordene som kommer fra Gud. Brød fra Gud. Mennesket lever ikke av brød alene på det naturlige matbordet, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Det er ånden som gjør levende, og mine ord er ånd og liv. Og Jesu ånd og Jesu Guds ord er livets brød. Så når Gud hver dag, så han elsker å tale til sitt folk. Og han har noe gledelig å fortelle hver eneste dag. Han elsker å glede deg hver morgen. Han elsker å komme med noe nytt hver morgen. Nye tanker, nye ideer, nye gleder, oppmuntringer. Den hellige ånd taler hver dag. Og hvis du hører bare på hva Gud sier, så får du Guds tanker. Og du får gode nyheter hver dag. Du får oppmuntringer, trøst. Du blir glad. Du ser på folk, hvem som lytter til Gud hver dag. De blir blide og glade og snille. For de blir også korrigert. Den hellige ånd sier at det her er veldig bra, men det her er ikke så bra. Som Elisabeth var inne på, at man går litt i seg selv. Når det blir problemer, så det er ikke alltid de andre det er noe galt med. Selvfølgelig, det er noe galt med alle. Ja, så hvis du går og leter etter fullkomne mennesker rundt deg, så lykke til. De er som deg. De er som deg, så det er ikke noe vits å prøve å se etter fullkomne folk. Og du finner feil ved dem, og du finner feil med deg selv også. Ikke sant? Så hvis du skal liksom gå og se på folk, og ja, han, er det gærent? Og det, og, ja, se på deg selv, ja, det er enda verre med meg. Men vi er ikke kalt til å gå og se hverandre i kjødet. For hvis du ser på hverandre i kjødet, så ser du, nei, men hun har, skal hun ha, se sånn ut da, og ha sånne klær. Nei, du vet noe som ser ut på hår i dag. Nei, og sånn og sånn. Det går an å se hverandre i kjødet. Men det går også an å se hverandre i ånden. Du kan se, hvordan tror du Gud ser på deg? Hvordan han elsker deg. Hvordan han gleder seg over deg. Hvordan han vil tale til deg og trøste deg og oppmuntre deg og styrke deg og gi deg gode tanker, sånn at du blir kvitt alle de der triste tankene og bedrøvelige ideene du går og prater om og tenker på. Gud gleder seg over å komme hver dag med budskap til deg. Ånden har budskap hver dag. Hvis du har øre å høre med, derfor er det veldig fint å be i tunger. For det bringer ofte frem hva ånden vil si. For det er ofte ånden. Vi skjønner ikke hva ånden sier mange ganger. Så når du ber i tunger, da ber du gjerne ut alt det du ikke skjønner. For du skjønner ikke hva du ber ut. Men når du har bedt en stund i tunger, i ånden, så kommer det en tydning. Og så får du forklaring på hva du har drivet og tenkt på og bedt om og ikke skjønt. Du får liksom, ja, det er det ånden sier. Det er masse ting vi ikke skjønner. Vi bare kjenner at, oi, jeg kjenner meg så trykket, og jeg kjenner meg frustrert, og jeg kjenner meg forvirret, og jeg vet ikke om jeg skal gjøre ditt eller datt, om jeg skal gå fremover eller bakover, eller oppover eller nedover.
Men den som har øre, han hører hva ånden sier. Og du kan samarbeide med ånden, både med å be i ånden og holde seg således i Guds kjærlighet, står det. Be i den hellige ånd. Men også ved å lytte til tydningen i ånden. Halleluja. Ikke sant? Jeg liker å ligge litt sånn stille og bare lytte til Gud. Å være stille. Og jeg synes det er så deilig. Mange ganger er det jo bønnekamp, og det er liksom strid, og det er hardt. Mens andre ganger så liksom kjenner jeg at nå legger de der problemene seg for øyeblikk. En time eller en halvtime. Og så kan jeg bare ligge der stille, og så bare høre etter og prøve å... Fordi at du kobler inn i ånden. Og du hører i ånden, og du ser i ånden. Og det er viktig å si, Herre, tal, din tjener hører. Er det noe du vil si? Er det noe du vil vise meg? Vi må bli stille for Gud. Og ha tid til Gud og være sammen. Han taler til den som vil høre. Han taler til den som respekterer ham og lytter til ham og gjør hva han sier. Han merker det om vi hører etter når han taler. Og gjør det han taler til oss om. Det er det som avgjør om mennesket lykkes eller ikke. Den som har øre og hører hva ånden sier, han lykkes. Ikke det at det er problemfritt. For når vi følger Jesus, så er det også forfølgelse. Og som Paulus opplevde, så var en Satans engel som slo ham på grunn av at han hadde så sterk salvelse og åpenbaringer. Så det er ikke det at når man følger Jesus, så er det dans på roser. Ofte er det bare et tornekratt. Dette er nedi. Jeg ligger inne i krattet her, og samme hvor jeg rører meg, så stikker det. Halleluja. Men så er det en rose der oppe et sted, og noen roser. Halleluja. Priset være Herren. Så du har ånden som taler hele tiden til deg. Og det viktigste du utvikler i ditt liv er fellesskapet med den hellige ånd. For som Jesse Duplantis opplevde når han kom til himmelen, så fikk han møte Faderen og Jesus i himmelen. Og så... Det var jo enormt. Og så spurte han, hvor er den hellige ånd hen? Jo, han er på jorda, sa han. Han er her. Den tredje personen i guddommen er her hos meg. Han bor hos meg. Og han bor hos deg. Og du kan lære å behage den hellige ånd. Og glede den hellige ånd. Det står bedrøv ikke den hellige ånd, står det. Men det er mye bedre å glede den hellige ånd. Jeg merker når den hellige ånd gleder seg. Jeg kjenner sånn glede inni meg, for den hellige ånd bor inni meg. Så kjenner jeg sånn kraft som kommer over meg, og sånn styrke, og jeg blir helt gæren. Jeg blir helt riktig. Det er da jeg blir... Når folk synes jeg er gæren, så er jeg kanskje helt riktig. For når jeg kommer i ånden, så virker det litt gærent for de som er i kjødet. For dem er det helt gærent. Men for Gud er det helt riktig. Når David danset foran arken, og Mikael, hans hustru, frakta han, Herren frydet seg. David frydet seg. For han var i ånden, men hun var i kjødet. Så det er ikke alltid folk liker det vi gjør når vi er i ånden og vi blir litt
gærne I deres øyne. Men det herlig når man blir gæren på riktig måte. For da blir du riktig gæren. Halleluja. Og du kjenner at den hellige ånd kommer over deg, og den hellige ånd virker I deg, og den hellige ånd taler I deg, og du blir ledet av den hellige ånd. Du blir drevet av den hellige ånd. Du blir ikledd kraft når den hellige ånd kommer over deg. Og når du vandrer I ånden, så fullbyrder du ikke kjødets begjæring. Men du vandrer I kjærlighet, for ånden kjærligheten. Guds kjærlighet utøst I våre hjerter ved den hellige ånd. Du kan ikke vandre sammen med den hellige ånd uten å vandre I kjærlighet. For ånden kjærligheten. Så når vi vandrer I ånden og ber I ånden, så holder vi oss I Guds kjærlighet. Så alt vi gjør I ord og gjerning, gjør vi I kjærlighet når vi gjør hva ånden sier. Halleluja. Jo sterkere du vandrer I ånden, jo mer forsøker Satan å sende kjepper I jula. Ikke bare I jula, men I påsken også. Halleluja. Han sender kjepper hele året. Der Paulus, på grunn av den sterke salvelse som over meg, så det en Satans engel som gjør alt for å stoppe meg, hindre meg, frustrere meg. Angripe meg, kommer imot meg med alle typer problemer, sykdommer, økonomiske angrep, demoner som setter inn angrep mot meg. Alle vi som tjener Herren opplever demoniske angrep. De kommer for å fange vår oppmerksomhet. Ofte som du var inne på, at vi ikke ser tilbake på fortiden. Men det som mener at det ting, kan skje vonde ting I livet vårt, som vi blir hengende fast I. På grunn av det som skjedde den gangen der, så blir jeg aldri normal. Jeg kan aldri lykkes I livet, for det gikk I stykker for meg den gangen. Jeg gjorde det og det, og de gjorde det og det, og det og det skjedde, og der sitter jeg fast. Alt ødelagt. Livet I ruiner, og jeg får bare prøve å holde ut til jeg forlater jorda. Så du blir utsatt for så sataniske, onde, urettferdige ting. Og hvem det Satan bruker? Han bruker mennesker. Og gjerne noen som du kanskje har stort på og sluppet inn på deg. Han prøver for at når Jesus ble forrådt, så var det en av hans venner som forrådte ham. Så han vil gjerne komme inn igjennom en som litt nær deg, som har en svakhet I sitt liv. Som du kanskje litt åpen for. Poenget at du og jeg, på grunn av jo sterkere vår tjeneste blir for Gud, jo mer salvelsen virker I vår liv, jo mer mobiliseres demonene for å stoppe oss. Satan kjenner deg. Han kjente Paulus og mobiliserte alle typer forfølgelser. Angrep, han ble stenet, han ble kastet I fengsel, han ble hudstrøket, brødrene forrådte han. Han opplevde masse slike ting.
Og så ropte han til Gud at kjære Gud, fri meg fra denne Satans engelen. Men hva svarte Herren for noe? Og ja, jeg skal ta han bort. Nei, han sa det at han er der, men det gjør ikke noe. Han er en del av livet ditt. Han vil følge etter deg overalt og gjøre alt for å hindre og stoppe deg. Men hvis du bare skjønner én ting, at jeg har gitt deg noe som gjør at du kan takle han. Han kan ikke stoppe deg. Han kan ikke hindre deg. Han kan ikke. Du må lære å leve at han er der. For min nåde er nok for deg, for min kraft fullendes i din egen svakhet. For det er en nåde i det at vi blir angrepet av djevelen. For det, hva hadde skjedd hvis ikke den Satans engelen var der? Paulus sier, for at jeg ikke skulle opphøye meg over den salvelse, tjeneste, nåde, åpenbaring jeg har fått. Jeg kunne tro at jeg var bedre enn alle andre. At det var noe spesielt med meg. Jeg er bedre enn alle andre. Se hva Gud gjør gjennom meg, hvordan Gud bruker meg. Mens det, de andre der er ikke noe mot meg. Så Satan ble tillatt å lage masse problemer for Paulus, for det holdt han ydmyk. På den måten at han ble helt avhengig av Gud. Han måtte ned på kne, han måtte inn i bønn. Det var så mye problemer at han måtte be natt og dag for å kunne leve i den striden og i de konfliktene og i det trykket og presset og forfølgelse som han levde i. Han måtte holde seg i nåden. Holde seg i nådens ånd og bønnens ånd. Han måtte ned på kne. Han hadde ikke kraft til å stå imot disse ting av seg selv. Så det gjorde han at han ble, for hver gang han møtte en prøvelse, så ble han ført nærmere Jesus. Hver gang det kom et angrep, så ble han knyttet nærmere Jesus. For det var der han kunne få hjelp. Det kom så mye problemer at han måtte ha mer av Jesus for hvert problem som kom. Så måtte han ha enda mer nåde. Så han ble mer og mer avhengig av Jesus. For meg er livet Kristus og døden en vinning. Det var alltid nåde der, nok. Hver gang det kom et problem, et angrep, en demonisk situasjon. Tenk på, han ble hudstrøket, kastet i fengsel og inn i innerste fangehullet. Hva gjorde Paulus? Hele tiden. Gud sendte oss hit, og ingen elsker oss, og sånn det tar imot oss. Dette var forferdelig. Det ble mislykket tur. Gud forlot oss. Hvorfor reddet han oss ikke? Her sitter vi innerste fangehullet. Kanskje vi blir drept i morgen. Hvorfor forlot Gud oss? Og vi blir hudstrøket. Jeg har ikke skinnfille igjen på ryggen her. Gud, du svikta. Og folket her er så slemme og De hater deg, Gud, og vi hater dem også. Nei, det, altså, Paulus så det også som en nåde fra Gud. Så i stedet for å klage og gråte og synes, nei, nå har vi gjort skikkelig bommert her, så begynner du å prise Herren og synge lovsanger midt i det der. Og de synger så Gud begynner å trampe takta. Og så
så synger de mer og mer og priser Herren, og Gud blir gladere og gladere og tramper så hardt, så hele fengselet rister, og dørene åpnes. Og alle fangene hører dem. Det blir sånn fest inne i fengselet. Og det førte til at fengselsvokteren ble frelst. Det var han Gud var ute etter. Og familien. Så det var bra at de ble kastet i fengsel. Alt det som skjer oss, tjener oss til gode. Når vi kastes i fengsel. Det du går igjennom er bare bra for deg. Allting tjener til det gode for den som elsker Gud. Gud tillater ikke mer enn du kan klare. Så det er en nåde i alt det du går igjennom. For det er nåde der også. Er du på sykehuset, så er det nåde der også. Er du ute og kjører bil, så er det nåde der også. Selv om du nesten... Oi, der var det like før det smalt. Jeg lurer på hvor mye nåde jeg har opplevd i trafikken. Jeg tror andre har opplevd nåde. Sånn at ikke jeg har kjørt på dem også. Halleluja. Priset være Herren. Så du har Gud der med nåde. Hvis du hører på han, så får du nåde og fred og glede og gode tanker og løsninger. Hvem er det du lytter til? Du kan lytte til nåden som er med deg og i deg. Og så, du hører djevlene suse rundt omkring. For det er en Satans engel ved siden av som også holder på å prate. Og anklager Gud og anklager deg og lyver og sier at alt går gærent. Og det er noe gærent med deg og alle andre. Så denne Satans engelen som driver og herjer og bråker med deg, han taler også. Og kommer med dårlige nyheter hele dagen og natta. Men ånden, hvem er det du lytter til? Hvilke tanker er det du har i hodet ditt? Hvilken ånd er det som du dveler ved og slipper til? For når du priser Herren, du vet, når du priser Herren og ånden kommer, så kan kristen ha demoner. Moris Rullo sa det at fluene setter seg ikke på en varm ovn. Altså hvis du er en varm steikeovn, eller en, på hytta så er det sånn peis, ikke sant? Når jeg har fyrt i peisen, så er det ikke flue som setter seg på den peisen. I så fall så blir det middagsmat, men ikke for oss, men... Du hører bare, det freser. Når du er fylt av den hellige ånd, og ilden brenner i deg, det er ingen dæmon som orker å være i nærheten av deg. Du holder dæmonene på avstand, for Guds herlighet er over deg, Guds nærvær. Du er så full av Jesus, så du slipper ikke dæmonen inn på deg. Men han prøver å lure seg inn, og få deg til å... For han har noen fristelser. Så han vil gjerne du skal holde på med ting så han får litt innpass. For han har visse interessante ting å komme med han også. Han vet hva du, dine svake områder og hva du som ligger litt sånn på grensen. Så det gjelder liksom å holde seg i øra. Paulus sier, jeg slår meg selv med en stokk. Jeg tok det meg selv. Så ikke jeg skal... Jeg tar korset opp og følger Jesus.
Så ikke går inn på hans område, for da begynner han å prate. Og han har masse ideer og forslag. Å, sier du det? Men når det han har fått prate en stund, så kjenner du at hvor ble det av gleden? Hvor ble det av humøret mitt? Nå er jeg så sint som jeg... Og opprørt og forbannet, unnskyld uttrykket. Hvor ble det av freden min? Han forlurt meg ut på glattisen. Og bruker gjerne noen mennesker da, som får meg ut i noen problemer. Og da tenker du ikke bare på salmevers. Da ber du for han at Gud må redde livet hans. Da går du på siste salmevers i hvert fall. Halleluja. Det er ingen her som har følt litt sånn at ja, litt av hvert. Nei. Sånne hellige, fine. Det er ofte sånn Satan, han lager et sånn svært problem i vårt liv. Så tenker jeg, om bare ikke det hadde vært skjedd i mitt liv. Hvorfor skulle jeg få det problemet i mitt liv? Det har ikke andre. Og så går du og tenker, skal ikke det problemet snart løse seg, ordne seg, så jeg kan bli lykkelig, jeg også? Og så, da har Satan noe du kan holde på med, så da liksom, det er greit, han har nok med det der. Da har han liksom full jobb. Han er opptatt av sitt store problem, som vokser jo mer han prater om det, og mer han tenker på det. Men det er sånn at når du har løst, endelig fått hjelp, mirakuløst, og fikk løst det der problemet, så kommer det aldri mer noen problemer i ditt liv. Da er alle problemene løst for hele resten av livet. Da er det, du bare, du seiler og går, og plutselig forsvant. Alt som heter problemer og vanskeligheter forsvant. For den tingen som var så vanskelig, endelig så ble det løst. Så levde det lykkelig alle sine dager. Inntil djevelen kom med et nytt problem. For dagen etterpå så skjedde det noe nytt som plutselig... Og så dreier problemet seg om den personen som gjorde det der, så ble det det nye problemet. For Satan vil alltid sørge for å holde på med noe som du synes er vanskelig. Så er det noen på jobben. Så er det noe med økonomien, så fikk du vondt her og der, og så fikk du problemer med tåa. Og så var det øra. Og så håret. Men Helge, Satan vil, han gir deg nok å holde på med. Hver dag har nok med sin egen plage. Så han kom med sånne passe plager, da, så du skal ha noe å holde på med. Ja, men det kommer noe hver dag. Halleluja. Men hvis du har liksom lært dette her, å leve med dette her, at det kommer et nytt problem i morgen. En ny prøvelse i morgen. Kanskje verre enn i dag.
Jeg kommer likevel. Det er ingen som vil ha det, men jeg får verre og verre problemer for hver dag som går. Fordi jeg blir sterkere og sterkere. Jeg tåler mer og mer. Så Gud, han driver og trener meg, han gir meg ikke mer enn jeg kan klare. Så når han ser at, ja, nå begynner han å bli litt mannfolk. Nå har han grinet og vært så klaget og sånn svekling som, det er ikke noe særlig fart inn. Men nå begynner han liksom å bli litt sterk og kanskje jeg kan legge litt mer ansvar over på han nå. Nå begynner han å bli litt voksen. Klarer han litt mer ansvar? Kan han bære mer byrder, tro? Så Gud, han vil gi deg nye og større oppgaver og større ansvar. Når du begynner å vokse, skjønner, ja, nå har du lært hvordan bilen skal kjøres i sandkassa. Du har lært liksom å løse den. Han trener deg på visse nivåer. At, ja, da, nå trener vi på det her, hvordan du skal lære å takle sånne folk som frustrerer deg og gjør deg opprørt og sint og er frekk. Og, ja, så blir du trent litt med sånne typer folk som er vanskelige, uten å bli sint, uten å gjengjelde ondt noen. Og liksom seire over forskjellige prøvelser. Du går gjennom test. Det er en modning. Det er en utvikling av din åndelige karakter. Og Gud gjør deg sterkere og sterkere for at du kan ta flere og flere områder i ditt ansvarsområde under besittelse. Du vet, du er satt til å herske og regjere. Og råde, og at Gud kan få legge ansvar på deg for forskjellige ting. Det er noen som ikke klarer å ta ansvar for noen ting. Hver gang de får litt ansvar, så klarer ikke det, så de løper av gårde. Nei, jeg vil ikke ha noe ansvar for noen ting. Gud skal ha alt ansvar. Ja, men Gud prøver å gjøre meg lik Jesus, sånn at jeg blir lik han, og han tok ansvar. Så Gud gir oss oppgaver. Og så kommer djevelen og prøver å hindre deg å gjøre de oppgavene. Men så må du lære å takle de oppgavene. Han sender folk med problemer i din vei, som er syke, som har demoner, som er vanskelig å ha med å gjøre, som sier masse rart, som er helt, demonene tyter ut av øra på dem. Men du, din kjærlighet er sterkere. Så du merker at, ja, men dette her tåler jeg. Dette klarer jeg. Dette takler jeg. For den hellige hånden har trent meg. Det er jo et kjent uttrykk av en forkynner som sier, new levels, new devils. Har du hørt det uttrykket? Høyere nivåer, større djevler. Jo mer Gud reiser oss opp som åndelige ledere, jo mer vil Satan mobilisere akkurat mot deg. Så kommer de dårlige ryktene, så kommer angrepene, så mobiliserer han for å få stoppa deg. Fordi du er så salvet av Gud, og Gud bruker deg. Du har sånn favør, og du lykkes. Så han der må vi få ned. Han der må vi vanære og sette ut noen løgner og dårlige rykter om, sånn at han kommer ned på jorda. Men du tåler mer og mer. Fordi du har mer nåde enn det djevelen klarer å mobilisere. Du er ikke redd djevelen lenger. Han kan komme hele flokken. Han kan komme hele kompaniet. For han som er i meg er sterkere enn han som er i verden. Så når jeg lever, så lever jeg i en nåde som er sterkere enn alle demonene til sammen.
Han som er i meg er sterkere enn han som er i verden. Se, jeg gir dere makt til å trå på slanger og skorpioner over alt djevelens velde. Så vi lever ikke i frykt og bekymring og liksom redd for og håper ikke djevelen kommer og tar meg nå. Nei, det er jeg som kommer og tar han. Det er jeg som er sterkere. Jeg har lært å ta han. Når jeg sier at nå kommer det en enda verre djevel i morgen. Å nei, fy, ikke gjør det. Kanskje du skulle gå inn i fredsavtale med han. Det kommer verre djevler i morgen. Når du seier i dag, kommer det verre. Men det er helt i orden. Jeg tar dem som kommer i morgen også. For jeg har lært å seire. Gud gir meg ikke større demoner å slåss med enn det jeg kan makte. Men han vil gjøre så de utgangen blir at ok, jeg får en ny prøvelse i morgen, det er jeg klar over. Jeg har væpnet meg med den tanken. Jeg går ikke der og tror at alt skal være bra i morgen. Og ikke noe problem i morgen, kommer det problemer. Nå er jeg så sliten av alle problemer. Nå kan det ikke være slutt på alle problemene. Det kommer flere i morgen. Men jeg liker det. For sånn er livet. Jeg har blitt realist. Det er jo sånn i kjærlighetsforhold at man går, det er tre faser i et kjærlighetsforhold. Første fasen er man forelsket, da ser man, hun er en engel. Finnes ikke feil, hun er så underbar. Jeg elsker henne, det er liksom min store lykke i livet. Det er første stadie, forelskelsestadie. Og så kommer neste stadie, og plutselig oppdager du alle feilene. Ene sjokket etter det andre. Hun som var sånn, hvordan kan hun være sånn, og sånn, og sånn? Da begynner du å liksom, da begynner du å, hvis man lever i det naturlige, så er det mange som ryker på det nivået der. Men i Guds rike så kommer man inn i realitetsstadiet, det tredje stadiet. Det er når du ser alle de feilene han og hun har, men du elsker ham likevel. Du elsker henne likevel. Og du elsker deg selv også. Halleluja. Og sånn er livet, det er realiteter at Guds kjærlighet er der. Guds nåde er der. Jesus er der. Men demoner er der også. Hver dag. Hvis du bare ser på demoner, så blir du lik dem. Hvis du er bare opptatt av dem, og liksom tenker på dem, og er redd for dem, og ser på problemene og snakker om problemene, da blir du et stort problem. Men hvis du hele tiden ser på Jesus, lever sammen med Jesus, så gir han deg nåde. Det er nok nåde der til å takle alle demonene som flakser rundt og sender alle slags folk og rare. Så det er nåde nok midt i alle demoner og motganger og prøvelser og vanskeligheter og alt som angriper deg. Så er du vel til mote likevel. Fordi du hører hva ånden sier. Så Gud bruker deg midt i alt dette her. Han tar deg ikke ut av verden. I verden har dere trengsel. Men vær frimodig, jeg har overvunnet verden. Og vi er realister i begynnelsen av nyfrest. Og vi er så forelsket av Jesus at vi liksom vet ikke hvilke bein vi skal stå på. Og går ut og forteller alle og enhver hvor herlig han er. Og så opplever vi alle demoniske angrep etter hvert. Så har vi fått så mye juling at vi tør ikke snakke om Jesus etterpå. Men så kommer du neste nivå. Du snakker om Jesus selv om du får juling. Og angrep. Da er det litt, det er ikke bare når du er nyfrelst og du skjønner ikke hva du gjør omtrent.
bare går ut og halleluja, så vet nesten ikke hva demoner for noen ting. Og tror at alle så snille og hyggelige og glad for at jeg frelst. Men når du har fått noen kalddusjer og overhalinger og fått liksom den ene avvisningen og ene kalde skulderen og litt av hvert, så det liksom det blir liksom mer hvor hamner du når du kommer i det realistiske stadiet hvor du lærer at ja, kanskje jeg ikke skal gjøre akkurat sånn som jeg gjorde i begynnelsen. Kanskje jeg må gjøre det på en litt annen måte. Hellige ånd, nå prøvde jeg det, og det fungerte ikke så bra, det som jeg trodde var sånn. Så begynner Gud å lære deg midt i denne verden å være lys og salt. Med angrep, med prøvelser, med vanskeligheter, med fysiske angrep, med økonomiske angrep. Du blir angrepet i alt, men det gjør ikke noe. For Guds nåde er nok, og du holder deg i ånden. Du holder deg i Guds kjærlighet. Du priser Herren og lever i seier. Og alt folket sa. Halleluja.